rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Flopp roter i dag. Kanskje bilen din bør holde seg ned på gulvet nå? Ja, og da vil han ikke rive ned frukostblandinga. Tror du svampefrost klarer å drikke frukostblanding? Tulleflopp! Svampefrost et frukostblanding! Sånn! Jeg tror ikke svampefrost kan ete frukostblanding. Jeg lurer på hvem som kan det. Jeg kan det! Gulvet. Men jeg tror det er noen her som et mat fra gulvet. Åh, det stemmer! Vovo! Ja, lat oss finne fram Vovo. Vovo, stå opp. Vovo, vi har noe godt til deg. Namme, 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 nam. Over der er gulvet. Hallo, Vovo. Hallo. Vil du ha litt frukostblanding? Ja, takk. Han sa ja. Det var bra. Kan jeg gjøre det? Klart det. Klar til å skru på Vovo? Jep. Greit! Go, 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 go! Hør på når det er ferdig inn i Vovo sin mage, da. Han var nok svolten. Der er det litt, da. Og sånn. Og litt mer der. Og her er litt. Bing. Se hva jeg fant. Hallo, Pipen. Han er litt skiten. Jeg tror han trenger seg en vask. Ok. Han liker best å sove innendørs, slik som oss. Det er ikke så lurt å legge han hatt ute. Jeg gjorde ikke det. Det var ikke meg, Flopp. Sul og Pipen gjorde hagearbeid. Ah, ja. Det kan nok stemme, Bing. Beklager så mye. Jeg tenkte det kanskje var deg. Nei, det var det ikke. Ok, Bing. Det kjennes urettvist når noen tror du har gjort noe du ikke har gjort. Ja, Flopp. Ok, kom igjen, Pipen. Vi går og vasker deg. Og kanskje det også er tid for en matbit. Ja, gjerne! Flopp, Kalle har lyst til å kaste ballen. Ok, men kaster vi ball innendørs, Bing? Nei. Kaste kan du gjøre uten dørskalle. Helt riktig, Bing. Blir det mat nå? Nå straks. Kan jeg hjelpe til? Klart det. Sånn, ja. Skinende regn. Pipen! Nå er du helt regn. Kan jeg og Kalle få leke med han, Flopp? Klart det. Kom igjen. Hoppeti! Nei! Nei! Flopp! Han er helt sølet og blaut. Så, Bing. Det er inga sak. Vi må bare vaske og tørke Hoppeti. Ikke vaskemaskiner! Han vil ikke like det. Det snurrer for mye. Nei. Vi kan gi henne et bad her i vasken. Ok. Han trenger bobleanda. Ja, god idé. Du kan hente bobleanda, medan jeg fyller i rent varmt vatten til Hoppeti. Slapp av, Hoppeti. Flopp passer på deg. Ja, det er klart. Bobleand! Jeg kommer, Hoppeti. Vi skal få deg rein igjen. Her er bobleanda.
Kom an, hoppetid. Boblebadetid. Perfekt. Perfektere. Se, Flopp. Han har en boblehatt. Å, ja. Ikke glem å vaske øynene dine, hoppetid. Bedre? Jep. Ferdig vaska. Tjugga. Hoppetid. Han er våt ennå, Flopp. Ja, det er han, Bing. Hoppetid bruker nok litt tid på å tørke. Vinden! Vinden kan svosje Hoppetid tørr. God idé, Bing. La oss ta Hoppetid med ut. Ja, kom an, Hoppetid. Kom an, Flopp. Du kan også svosje. Oi, forsiktig nå, Bing. De vakler sånn. Bra jobba, Bing. Er lekehuset mitt ferdig? Vårt lekehus, Bing. Snart, Bing. Hva skal vi med alle disse tingene, Flopp? Noko kan vi gi bort. Ok. Noko må kastes. Og dette her? Kan resirkuleres. Resirkulere? Hva resirkulere? Resirkulering. Det er når en bruker noe om igjen i stedet for å kaste det. Helt riktig. Hva med den kassa? Den kan være bordet. Ja, resirkulere. Og denne kan være oppå. Og denne. Nei, Pando. Det er ikke akkurat særlig leikehusaktig, Bing. Nei. Se! Denne kan vi legge inn. Putte! Jeg får leiker. Nå er det et leikehus. Ja. Nå ser det mye bedre ut. Det er så mørkt. Pando har lys. Ja! Vi henger deg her. God idé, Bing. Og her. Dette her blir fint. Ja! Skru deg på, da, Flopp! Ok. Bing, Sula og Pando, klare? Jep! Flopp klar! Jep! Nydelig! Du får feil vei, Ball! Sentre nå! Sentre til meg! Går det bra, Bing? Ja. Ok, alle sammen. Stå stille som statuer. Vi må være veldig varsomme med knust glas. Jeg elsker å stå stille som en statue. Jeg òg. Jeg gjorde det ikke med vilje. Det var et uhell. Jeg vet. Så, bli der, kjære vene. Så... Gå tre statuesteg bakover. En, to, tre! Veldig bra. Takk. Jeg er lei for det, Flopp. Bollen for bare feil vei. Jeg vet det. Jeg glemte det med de store sparka. Det er lett å glemme seg når en har det gøy. Kjem vinduet ditt til å være knust for alltid? Vel, skal vi se... Nei. Kan vi fikse det, Flopp? Kan du lime det? Vel, jeg tror det trengs en ny glassplate. Du rørte deg, Pando! Det gjorde jeg ikke! Kom igjen, denne vegen, alle sammen. Det kommer til å gå bra med vindauget. Det var et veldig, veldig bra spark, Bing. Ja. Men knust glas tyder nok dessverre ikke mer sparking i hagen i dag. Nei! Så, hva om vi tek med gulrotboller? Gulrotboller! Gulrotboller! Og denne ballen til parken. Ja! Vi skal til parken! Vi kan sparke veldig store spark i parken. Ja!
Jeg kan se huset til Emma herifra. Jeg ser henne ute i hagen. Emma! Hallo! Kan du ta imot Hoppity? Ja da. Greit. Svosj! Tok han. Din tur, Bing. Greit. Ui! Vær så god. Hoppity. Emma vinket ikke til meg. Vel, kanskje hun rett og slett ikke hørte deg da. Hoppity sier at han har lyst til å helse på Emma. Greit. Det kan vi. Hoppity! Svosj! Ikke trakk i... Åh! Hundebæsjen. Flopp, jeg trakket i hundebæsjen. Åh, nei. Hink bort dit, så skal vi se. Hink, hink, hink. Flaks at ikke hoppet i trakket det også. Ja, visst. Bæsj, det er så ekkelt. Det går bra, Bing. Det gjør ingenting. Vi går bort til Emma, der kan vi vaske han av. Greit. Heisan, Emma. Emma, jeg trakker i bæsj. Oi, se hvem som er her. Æsj og bæsj. Det er definitivt bæsj. Mm. Kom bort hit, du. Så skal vi vaske det av, så det blir rent og fint. Bing, hva var det du gjorde som var så viktig at du ikke så hundebæsjen? Faktig, og jeg så det fra slia, og nå kom jeg for å si hei. Er det sant? Da får vi vel si hei da. Hei på deg, Bing. Hallo, Emma. Hvor er den kaninen? Ha! Jeg kommer og tøk deg nå, Bing. Ha! Fann deg! Jeg står! Jeg står! Bra jobba, Bing. Du helst deg. Nå går vi på do-do-do-do-do. Ja, nå skal du stå. Vi leker en gang til. Men først må Bing ta do-toget. Kom igjen. Bing tisser seg ut på gulvet. Det går bra, Bing. Det var et uheld. Kan jeg se? Unnskyld, Emma. Jeg prøvde å holde meg. Du prøvde å holde deg, men du klarte det ikke. Det går bra, Bing. Rekk opp han av deg som noen ganger ikke klarer å holde seg. Jeg! Ikke etter at jeg ble stor. Sant. Og Bing, hva skal du gjøre neste gang du må tisse medan du leker noe? Tut, tut. Med? Vi stopper leken for do-toget. Fint for deg, Bingeling. Skal tro hva vi kan finne tørre klede til deg. Jeg har det. Så jeg hittet godt skarg om der er noe. Bing, se. En truse. Tusen takk. Truse. Fantastisk. En tørr truse. Truse. Hurra, Pando. Truse! Jeg står! Ja! Tut, tut! Kan jeg få prøve noe, Bing? Greit, jeg skubber! Hei! Jeg er taletaxi! Jeg er skiten! Jeg trenger en vask! Vi kan vaske taletaxi der borte med vaskkanna. Greit! Hitt ut, Bing! Hei! Jeg er taletaxi! Hopp på! Jeg vil ikke hoppe på. Du er klistvåt! Hei! Jeg er taletaxi! Du hører jo ikke etter, Tullebok. Hvordan går det med taletaxi? Hun vil at noen skal hoppe på, men vi vil ikke det. Jeg har det! Hoppet de kan hoppe på! Jeg kan hente han til deg. Tusen takk, Flopp! Taletaxi er jo litt blaut. Hun har nettopp vært bilvasken. Vi vasker hele henne. Greit. Du kan sitte på, og så skubber vi. Hei! Jeg er taletaxi!
og sier det samme om at og om at og om at og om at. Jep, hver gang du trykker på hornet. Hei, jeg er taletaxi. Jeg trenger en vask. Og han fant faktisk ballen. Jep. Og han gjorde noe annet også. Jeg skjønner han. Se hva du gjorde. Alle er nøyde til å bæsje, Bing. Ikke i parken. Jo, vi må finne en bæsjebøtte og kaste den der. Den burde ha et bilde av en hund på seg. Der! Jeg ser deg! Aha! Du har bæsja i parken. Kom igjen, hunden! Æsj! Kjempeekkelt! Når du har hund, må du gjøre alle de ekle tingene også. Ikke bare de kjekke. Æsj! Du må i alle fall vaske deg på hendene når du kommer hjem, Flopp. Ja, visst. Kom hit, hunden! Sulla, kom her. Chili. Bing, din beste tøysekopp og chili. Greit. Rekk opp handa om du har hatt det kjempekjekt i dag. Og nå held med hendene i lufta og vinker ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Jeg vil ikke si ha det. Greit. Vi kan være her litt lenger. Jippi! Medan vi rydder opp her. Å, greit. Jeg skal telje til ti medan vi rydder. Og når vi kommer til ti, da skal jeg og Sulla gå hjem. Klar? 1001. 1002. Her. Takk. 1003. 1004. Å, Sonja! Aha, skoene mine. Hvor er den andre skoen? 1005. Jeg fant han! 1005. Jeg kan ikke fare hjem uten de fine skoene mine. Så kommer 1006. Å, vi gjemmer deg! Ja! Og da må vi aldri si ha det bra. Ja, aldri si ha det. Kom an! 1007. Og jeg teller enda.